Her litt mer om farger på nettsider i HTML. Hvis du søker på HTML Color Codes, så vil du finne mange dokumenter som handler om det. Vi kan trykke på det første her. Get HTML Color Codes, Hex Color Codes. Hvis du ruller litt ned her, så ser du at det er mye fargerikt å se. Der ser du hekskoden for denne rød-oransje fargen. Så hvis jeg tar den der fargen, kopierer de tallene der, og så går tilbake til det dokumentet som vi hadde her, så i stedet for det der, så limer jeg inn den der koden. Så lagrer jeg det, og så viser jeg det. Så ser du at jeg får samme bakgrunnsfarge som det der. Så det her er, som vi har litt lenger ned her, det er da en såkalt color picker, en fargeplukker. Så her kan jeg drive og velge meg farger, og så bare ta den koden jeg får. Sånn. Jeg kan kopiere den der. Og så putte det inn her i dokumentet. Lagre og vis. Så får du den bakgrunnsfargen. Jeg tar nå og viser dokumentet litt mindre, så det skal være litt lettere å få oversikt over det. Så her ser du den der fargeplukkeren. Og der har du alle regnbuens farger inni det. Her har du det som kalles for standardkodene i HTML. Det er standardfargene i HTML. Så det er noen faste farger, og her er det akkurat, tror jeg, 216 forskjellige farger. I forskjellige valører. Så kommer vi til farge som har bestemte navn i HTML. Så hvis jeg tar akkurat det navnet her, Light Coral, lys korall, og kopiere det navnet inn. Så må jeg passe på at den her firkantgreia der, den må ikke være med. Så nå limer jeg bare inn navnet til en farge. Og så kan vi vise den. Ser du at dokumentet, eller nettleseren, forsto hva det der Light Coral var for noe. Og du har mange av de her. Dette er bare en liten del av den totale lista av farger. Vi kan nå ta bare og velge en bakgrunnsfarge som ikke er alt for utspjåka da. Så vi kan ta en lys blågrå farge, og sånn som det her. Den der er kanskje for mørk hvis du skal ha svart skrift, så da må du gå høyere opp, sant, og få den lysere. Sånn. Og så tar vi den heksadesimale koden her, kopierer den, og legger den inn i dokumentet her. Så når du bruker heksadesimale systemet, så må du passe på hele tiden at det står en sånn firkantgreie foran. Så nå utfører det der. Så får vi en sånn lys blågrønn bakgrunn, som er litt mer avslappende for øynene.